Ja, de siste 12 årene så har vi tatt med folk fra de tunge rusmiljøene, brukerrepresentanter og andre inn på Stortinget for å fremme brukerperspektivet. Det kan vi av naturlige årsaker ikke gjøre i år, men vi har et vertskap i år også, og det er Mathilde Tybring-Gjedde og Høyres stortingsgruppe. Så for å fremme brukerperspektivet så har vi spilt inn noen hilsener fra de som pleier å være med inn på Stortinget og vært med i mange år. Og så har vi Skyggeutvalgets rapport, som er brukerstemmene på rusfeltet, som har laget en rapport parallelt med Rusreformutvalget for å fremme brukerperspektivet. Så vi har en hel rapport som nå er på vei inn til Stortinget ved Mathilde Tybring-Gjedde. Og så oppfordrer vi alle stortingsrepresentanter til å se dokumentarfilmen Vinden snur. Den filmen har vunnet Ungdommens dokumentarfilmpris, og den kommer straks på VGTV. Og da har Mathilde lovet å skrive til alle stortingsrepresentantene at de må se Vinden snur når den filmen kommer der. Fordi det er jo fantastisk at det er dokumentert all den tiden hvor vi har sett at den narkotikapolitiske vinden faktisk snur. Jeg synes det er helt vilt at man faktisk i alvor mener at folk skal kunne gå rundt med 300 brukerdoser på seg, til en verdi av rundt kanskje 20 000 kroner. Dette er jo å legge til rette for storstilt salg, og gir politiet sin jobb helt umulig i kampen mot narkotika. Jeg er veldig opptatt av rusreformen, og jeg synes det er veldig trist fordi at når de vedtar noe, så synes jeg at ting går så tregt. Og nå så jeg nylig her på TV, på nyheterne, det var faktisk Sylvi Listhaug og de Fremskrittspartiet som nå legger frem flere rusmidler som de viser på nyheterne, og har et helt feil bilde av hvordan det egentlig er. I forhold til mengden som du kan få lov til å ha på deg, det er liksom opp til 5 gram heroin, og det påstår de at du kan gå rundt med. Men det kan du ikke, for hvis du blir stoppet og har flere brukerdoser på deg, så hvis det ikke er til eget bruk, så vil du få akkurat samme straff eller som det var tidligere. Arild Knudsen er blant dem som er positive til utvalgets forslag. Han mener motstanderne misforstår rusreformen med vilje. Oppkonstruert problemstilling som ikke har rot i virkeligheten for å fremstille folk i den narkotikapolitiske debatten som idiotliberale, og det henger ikke på greip. Det er ingen som har foreslått at man bare fritt skal kunne gå rundt med stoffer. Det som er vanskelig med dette er at det er så kontraintuitivt for en del folk, ikke sant? Fordi at man har aldri tenkt at for eksempel sånn senker seg den klassiske ungdom snart ut på kjøret. Ja. At straff og at politiet skal være med er et forebyggende tiltak. Mm. Men så har man nå egentlig så mye sånn faglig dokumentasjon på at det ikke stemmer. Ja, og det er det som er utfordrende, ikke sant? Fordi at de aller fleste mennesker er jo bare livredde for at deres egne barn plutselig skal være ute på kjøret, og at de ikke har noe tiltak for å hjelpe dem. Ja. Og det er den bekymringen man tar på alvor, men som du sier, så må det også fungere. Ja, og da vil jo politiet gå til disse ungdommene etter at dette forslaget, eller den innstillingen, hvis den blir vedtatt, så skal politiet gå til de ungdommene, de skal ta stoffene fra dem, og så skal de snakke med helse- eller sosialfaglig personell, i stedet for å bli straffeforfulgt. Enten en sånn tvungen ruskontrakt eller inn i straffeapparatet og fratas retten til å reise rundt i verden, fratas rett til masse type jobb som Securitas, politi. Og det er jo ikke bra, fordi da er det veldig vanskelig å komme tilbake igjen til samfunnet og delta på like linje med andre. Så de tjenestene man får i tverrfaglig spesialisert behandling, håper vi at skal gjøres tilgjengelig der folk bor. For det er jo ingenting som ved rusavhengigheten som sier at ja da, men det kan vi ordne. Den sykdommen ordner vi jo at 12. neste måned så legger du deg inn på en klinikk, og så bor du der i 4 uker, eller 12 måneder, hva som helst, og så kommer du ut, så er du frisk. Dette er jo mye mer dynamisk. Mm. Så ved at de har et sånt dagsenter hvor de kan få disse tiltakene på, en type avinstitusjonalisering, så gjør vi de utrolig viktige helsetjenestene mye mer tilgjengelige, og uten at du trenger noe sånn forvern og ettervern og motivasjonen er jo en varierende ferskvare. Og derfor så må man være der når folk er motivert til å gjøre noe med livssituasjonen sin. Ikke vente noen uker til du kanskje kommer inn på en klinikk. Jeg skal ikke nevne noen navn, men han har lyst til å komme inn i dag. Da. Ja. Nå fikk han et brev her på 2 dager siden at nei, du må vente 4 måneder for å svare innen 4 måneder. Han har lyst til å komme inn i dag. Man har ikke tid til å vente 4 måneder. Nei. Om 4 måneder så vet vi om han er i livet, eller da har han antageligvis enten gitt fullstendig faen, eller så har han klart å skjerpe seg.
Men sjansen for at den har skjerpet seg ikke så veldig stor da. Jeg tror vi trenger det. Jeg synes vi trenger en reform da, hele behandlingsapparatet. Fordi nå får vi en rusreform. Men skal vi fortsatt da sitte og vente uker og måneder for å kanskje komme inn på institusjon? Hvorfor kan ikke de tjenestene du får der være på et senter rundt hjørnet her da? Så kommer du. Og hvis du ikke greier å slutte i dag eller trappe ned i dag, nei, så kommer du tilbake i morgen da, for da har du en ny sjans. I stedet for å vente til en dato om noen måneder, og hvis du greier å ville gå inn da, så går du inn på institusjon. Og så blir det noen dager, eventuelt uker, måneder, og så er det rett ut igjen til hva da? Jo, da sitter vi og skriker ettervern, for da har vi ingenting. Jeg ønsker at det skal være flere muligheter til valg av medisiner innenfor LAR. Buvidal, Subutex, Subuxone og Metadon er ikke bra nok. Vi behøver flere muligheter, da medisinerne ikke passer til alle. Det er veldig individuelt hva vi har behov av. Det er litt interessant det du nevner, fordi når man snakker om å fjerne oppfølgingen da fra straffesystemet da over helsetjenesten, så det er jo ikke noe automatikk i at det blir varmere eller bedre oppfølging. Fordi at, som du sier, det egentlig har glidt litt over i hverandre, ikke sant? Ja. Veldig hvordan institusjoner, også helseinstitusjoner, oppleves for brukerne. Mm. Sånn at hvis man skal lykkes med denne reformen, slik jeg skjønner det, da, så må man jo også se på hele innholdet i hva blir behandlingsforløpet da, for de man møter. Det eneste jeg lurer litt på institusjon, ja, altså tradisjonelt sett, som du sier, så er institusjonen verdt for å på en måte verne samfunnet, men på rusfeltet så opplever jeg at årsaken av institusjonsbegrepet fremdeles lever da, og den tanken rundt det er jo også fordi man tenker at det å trekke rusavhengig ut av sin vennegjeng eller omgangskrets, så er det lett da også kunne bli rusfri, eller forebygge tilbakefall, eller at man tar verre russtoffer. Fungerer det ikke slik? Jo, altså, jeg tror at ganske mange rusavhengige kan trenge å komme seg unna og bo på institusjon. Men i dag så tror jeg det veldig mange av de som må på institusjon, egentlig burde fått den hjelpen der hjemme. Du får fellesskap, du blir glad i de ansatte, du blir glad i medpasienter, du begynner å gå ut i naturen, du blir glad i områder, du går på kino, du går på bowling, og tersklene ned til dem senker seg, og du blir sånn, du får en sosial kapital. Ja, så skal du hjem til hjemkommunen din. Og da har du ikke fellesskapet, da har du ikke de naturstedene du har blitt glad i, og der er tersklene like høye som før du reiste, og de eneste du kjenner i der du bor, er de du var i kontakt med før du dro til rusbehandling. Det er baksiden av medaljen. Bare det jeg gjør her, så starter jeg en sånn tirsdagstur liksom, på tirsdagene. Bare det løfter jo spiriten til masse folk. Så vi er mange. Det har jo blitt mange etter hvert. Nå har vi jo blitt lokallag rundt hele Norge. Det var jeg som startet med det. Så det er... Nei, ettervern er det viktigste. Og sunt fornuft og ettervern. Så jeg tror at hvis vi får disse tjenestene mer tilgjengelige der folk bor, så får vi luka hvem som faktisk burde dra på institusjonen. For det er jo noen. Men ikke at det er normen for alle. Og alternativet til å komme på institusjonen i dag, det er å komme på en poliklinikk, sitte på et kontor, litt sånn som deg med kaffe, og det er hyggelig det. Og så er det gått 3 kvarter, kanskje vi skal snakkes om 2 uker. Det synes ikke jeg er så veldig god rusbehandling. Da. Det er en veldig glipp imellom det vi kaller poliklinikk og tverrfaglig spesialisert behandling på institusjon. Det står et punkt på regjeringserklæringen at det skal komme flere medisiner i LAR, og substitusjonsbehandlingen har siden det ikke endret seg. Nå som det kommer heroinklinikker i Oslo og Bergen i år, så tenker vi at det peker på et problem. Hva med alle de som ikke profiterer på ordinær LAR-medisin, men som heller ikke kan inkluderes i en heroinklinikk, enten i Oslo eller Bergen? Det dreier seg om noen tusen som burde få tilgang på en annen medisin, for eksempel Dolkontin. Så det er et punkt som ikke er fulgt opp enda. Og det er også det... Hjelpeapparatet har i mange år vært veldig preget av at du må ikke gå for langt i å hjelpe de som den overordnede politikken er å straffe. Så det ser du jo med rusreformen og det som du foreslo på Oslo Høyre. Nå er det ikke lenger et sprøyterom, nå har vi et brukerom der man kan komme inn med flere typer alvorlige avhengigheter og innta stoffene på flere måter. Det var utenkelig før, for at de måtte ikke gå så langt i å hjelpe, mens det går an nå som vi er i en rusreform og ikke ser dette som ensartet kriminalitet. Da. Og derfor så håper vi at vi får en endring av LAR, slik det er lovet fra regjeringen. Vi har jo snakket om dette, og du vet jo at jeg støtter dere det. Jeg tror også at
det ganske interessant å se hele den bevegelsen som har vært på rusfeltet, også i mitt eget parti, over de siste 10-15 årene. Mm. Og det noen ting som på en måte henger igjen. Nå står dette regjeringserklæringen, så det jo på en måte sagt at det skal gjøres. Men det fortsatt, selv om man sier at rus da en sykdom, og det jo lenge siden man definerte det som det, så har det fortsatt da det kriminelle aspektet som gjør at man for eksempel da har tenkt alt fra den kontroversielle debatten om sprøyterom, mm. hvor man overhovedet skulle ha det. Og det virker som en veldig gammel debatt, men det faktisk bare 5-6 år siden. Jeg husker vi debatterte det i Unge Høyre. Og nå vi her hvor vi egentlig diskuterer, bør man gi da annen type, det som egentlig medikamenter, mm. til rusavhengige som ikke tåler den behandlingen som etablert. Og det burde jo egentlig vært et faglig helsespørsmål, mener jeg. Hei Nikolai. Vil du komme inn, eller har vi greid å holde god nok avstand? God dag. Hyggelig å se deg igjen. Godt nyttår. Godt nyttår. Er Nikolai Johansen etter deg? Ja, Tilde. Ja, hei. Hei. Er det et utkast til hva brukerstemmene mener på rusfeltet? Det et utkast. Vi jo ikke forskere. Vi kan ikke forske, men vi har spurt de som forskerne ikke spør. Fordi forskningen jo på en måte blitt innvevd i selve forvaltningen av rusfeltet. Så de stiller jo ikke de kritiske spørsmålene, de stiller bare spørsmål som innenfor det som allerede etablert. De utfordrer jo ikke politikken sånn som din eller vår helseminister har gjort. Han har jo utfordret dette feltet her, men forskerne gjør ikke det. De har blitt de konservative, på en måte, de som holder på dette her, mens det som trengs jo en ordentlig rusreform. Skulle vi prøve å utfordre den tanken om at alle rusmidler et onde i seg selv? Hvor kommer dette fra? Nå det jo sånn at vi skal gå fra straff til helse, og når helse da mener vi behandling, så skal du få tilbud om behandling på disse her tiltakene i Portugal-modellen, ikke sant? Og så sånn, behandling, ja, da skal ting bli bra. Ja, men hva det egentlig inni den behandlingen da? Men stakkars, skal vi følge deg til Stortinget? Så vi veldig spent på om vi får, eller håper vi kan få din bistand til å inspirere stortingsrepresentanten til å se vinden snur. Det skal jeg, men det har vi snakket om, fordi at jeg var litt usikker på hva som best, for hvis du sender det på e-post, det sånn da... Nei, men nå legger vi ved trailer til filmen. Ja, bra. Og så kommer den på BGTV om få uker, for nå har det blitt vei i vellinga etter at Magnus Takvang sa på Dagsrevyen at rusreformmodell straks skal foreslås på Stortinget. Ja. Og de håper jo at den filmen, og det tror jo selvfølgelig at den filmen kommer til å påvirke veldig på sluttresultatet da. Ja, det kjempebra. Og så vant den ungdommens dokumentarfilmpris, og det var veldig gøy da. Ja, jeg så det. Så den kommer til å bli brukt av masse institusjoner, organisasjoner og i skoleapparatet. Ja, det er kjempebra. Men det jo helt supert. Da skal jeg få lagt dere hyllene til folk. Tusen takk. Og så holder vi kontakt med filmen og hvordan vi skal få spredt den til alle representantene. Takk for det. Supert. Ha det fint. Ha det fint. Ha hyllene. Jeg synes det veldig viktig mye av det arbeidet dere driver med innenfor rusreformen. Takk. Og da tenker jeg også på å få en klargjøring på hva avkriminalisering er. Mm-hmm. Og så selvfølgelig at det må innebære at det ikke skal innebære noe straff i å få hjelp. For hjelp og straff er ganske to forskjellige ting. Mm-hmm. Og ja, straff har aldri hjulpet meg, men hjelp har hjulpet meg. Mm-hmm. Og så tenker jeg også at rehabiliteringsmetoder kan gjøre litt mer nymoderne, at det kan være mer fokusert på hvor man skal kanskje bo og leve og jobbe, i stedet for at man skal hele tiden bli flyttet ut til et helt år. Ja, på institusjon, ja. På institusjon. Mm. At man gjør den biten hjemme med hjemmetjeneste og tre pass og oppfølging, at det kommer tre forskjellige innom hver dag, og holder på sånne måneder, akkurat som på rehabilitering. Men hvis du gjør det på pass innenfor samme bydel, så bruker du samme utgiftene på det sånn cirka, bortsett fra at du sparer masse penger på institusjonen. Da. Det sånn jeg fikk hjelp av både Petter og mange andre, så det at du fikk hands-on hjelp hver dag, og du har fulgt med på ting. Mm. Det veldig viktig. Mm. Nei, jeg jobber jo også på Lik Oslo, og jeg ser jo hvordan veldig mange av brukerne våre mister en mulighet gjennom en fast legeordning, da. Mm. Som normalt gir dem muligheter til å få ting de trenger. Etter mange år i rus og mye smerte, så er det fint å ha en lege som støtter deg, og som gir deg det du har vært vant med å få. I stedet for at du må gå ned i Brugata og få tak i noe som ikke er det samme. Da. Jeg kunne tenke meg å si at det hadde vært veldig fint hvis vi kunne fått mye mer tverrfaglig
behandlingssteder. Altså det, på en måte, det er lagt inn i opplegget, både private steder og offentlige steder. Fordi at jeg tenker psykisk lidelse og rusmisbruk går på en måte hånd i hånd. Det er liksom, det er en virkelighet da. Og det er så mange som har bruk for både psykologtimer og traumebehandling, veldig, veldig viktig. Og altså bare for å undersøke hva man egentlig, hvorfor bruker du stoff og hva, ikke sant? I stedet for også å prøve å, alt det med straffing og bare kutt akkurat nå og liksom det skal være. For det er veldig, veldig vanskelig å gjøre, ikke sant? Jeg mener at folk i rus- og gatemiljøet bør bli prioritert for covid-vaksine. Det er en ting som jeg har savnet i alle årene, og det er ettervern på institusjoner. Jeg har vært på flere institusjoner, det har ikke vært ettervern, og derfor har det sklidt ut igjen. Annen ting jeg brenner litt for, er litt mer avrusnings- og avgiftningssteder. Vi har bare Aker og Ahus, liksom. Jeg synes jo absolutt at den nye rusreformen burde gå gjennom. Den synes jeg jo er egentlig noe av det viktigste. Vi trenger mer penger til ettervern. Være på institusjon, det er veldig enkelt. Å være på institusjon, det er når du kommer ut og skal finne i voksen alder, finne et nykter nettverk. Og det beste og enkleste å gjøre da, er å melde seg inn i en frivillig organisasjon. Men de trenger penger dem også. Så ja, vi trenger penger til nettverk, eller til ettervern. Det er det. Hvis du får 18-10 i sprøyteluka på Prinsen i stedet for, så kan du ta deg 5-18-10, gå hjem og komme tilbake i morgen. Tror du det hadde hjulpet, eller tror du fortsatt hadde kjøpt speed og junka? Og jeg tror vel jeg gjort en forskjell, ja, faktisk. For det er som du sier, jeg er rar også, jeg går jo på Supertex. Og så har jeg holdt meg unna med heroin i 5 år snart. Og det er bare, wow! Hvem skulle tro det for 5 år siden? Mm. Men jeg er helt enig, jeg tror det vil kanskje hjelpe. For det har noe med også innstillingen på deg selv å gjøre. Og det er samme som i LAR. Jeg kunne vært narkoman innan, ikke sant? Men jeg valgte det akutte, og jeg fikk det medisin jeg trengte. Og nå er det veldig bra. Det burde i hvert fall undersøkes det du snakker om, da, det med å ha et alternativ for de som bruker amfetamin også. Det er selvfølgelig like viktig det som alt annet man trenger å prøve å få en løsning på. Det blir i hvert fall helt feil å gi de som bruker amfetamin Subutex, da. Det vet jeg at det har foregått i mange tilfeller. Så det er liksom å pådra dem et nytt problem, da. Så det der greiene med å skulle få muligheten til å arbeide, så må det også være klarere og enklere for oss som skal ut i arbeid igjen, og få det lett forklart hvordan man kan, hvor man ligger, hva man kan tjene og så videre i forhold til hvis man er uføretrygd og så videre. For det er veldig diffust, det er veldig vanskelig å komme seg, det er nesten en sånn der labyrint igjennom for å komme seg fram til at du kan i det hele tatt begynne å ta og jobbe et par dager, liksom. Nei, men skal vi gå tur, gutter? Yes, riktig god tur. Takk for praten. Ha det fint. Det er jo en erkjennelse hos flertallet i hvert fall av at narkotikapolitikken så langt har mislykkes. Og hensikten er jo å unngå å straffeforfølge, skal vi si, tunge rusmisbrukere med sine daglige doser, og heller ta de som er bakmenn og dealere og skjerme de og gi tilbud om helsehjelp til de som har disse lave dosene på seg. Hei. Hei, jeg heter Dag. Jeg jobber her i FAN, populært kalt syremannen, fordi det er jeg som går ut i gaten og deler ut utstyr og syre, askorbinsyre, agmas. Jeg er spesielt opptatt av at de som er ute i gatebildet skal få et sted hvor de kan få være i fred. Det er å få slippe å bli jaget frem og tilbake hit og dit og aldri være sikker på at her kan jeg være. Det er ødeleggende for psykisk helse. Vi har ingenting, absolutt ingenting som sted da, hvor vi kan dyrke hobbyer eller ja, du har frelsesarmen og sånn, men det blir ikke det. Nei. Men burde du være brukerdrevet, eller burde du sitte med lua om? Du er brukerdrevet, ja. For det er vi som skjønner hverandre, eller vi som skjønner, ja. Det er du som vet hva du trenger, ikke nødvendigvis en i en ideell organisasjon. Og det finner du ut også på veien. Du vet ikke det akkurat der og da. Nei. Det er et stort problem. Nå er vi midt i en pandemi. Alle snakker om pandemien, alle snakker om sårbare barn, alle snakker om konsekvensene ved å stenge pubene, alle disse tingene.
noe av det som jeg på en måte er opptatt av, er det som jeg kaller for koronauavhengige fakta. Vi vet i dag at 50 000 kvinner slås hvert år av en beruset person. Vi vet i dag at over 100 000 barn har en oppvekst som er negativt preget av voksnes rusbruk. Vi vet at det fødes 400 barn med alkoholrelaterte skader. Vi vet at det dør 1500 mennesker hvert år av alkoholrelaterte skader. Og vi vet at 20-30% av innleggelsene på sykehus skyldes alkohol. Er det grunn til å tro at færre barn hadde det vondt i 2020, for eksempel? Nei. Er det grunn til å tro at det er en sammenheng mellom barn som har en vanskelig oppvekst og de som senere blir rusavhengige eller strever med psykiske lidelser? Nei, tenker jeg. Støtt rusreformen, fordi kriminalisering av brukere, det gagner ingen. De aller fleste, ca. 85% av rusmiddelbrukere, får ikke problemer med sitt bruk, og kriminalisering av disse har ingen hensikt. Det skaper bare problemer for mennesker som ikke hadde problemer fra før. Det har heller ikke noen effekt på utbredelsen av bruken generelt. Men kriminalisering har en negativ effekt på helseskader og dødstap. Skaper frykt for represalier og er til hinder for en åpen samfunnssamtale. Det er viktig å vite at mange rusavhengige vil ha behandling med rus, for rusen er deres medisin mot deres lidelser. Og så lenge disse lidelsene finnes, så trengs det et behov for den rusen som de søker. Og nå har vi i alle år snakket om, ja, vi har LAR som er et veldig bra tilbud for mennesker som sliter med opiatavhengighet. Men narkotikabildet eller rusavhengighetsbildet er så mye, mye større enn det. Det finnes mennesker som er avhengige av helt andre stoffer som amfetamin, som benzo, som tabletter, som cannabis og andre ting som de bruker for å lette sine lidelser. Disse menneskene har i alle år, og meg selv inkludert som var en amfetaminbruker, har fått tilbud å komme inn i LAR. Det vil si at man bare legger ekstra stener til den byrden som allerede finnes i livet, og man lager en opiatavhengig av en som ikke hadde den utfordringen til å begynne med. Vi er opptatt av at stigma og straff gjør det vanskeligere for mange, og i verste fall dreper. Vi ser at overdosetallene ikke er noe lystig lesning. Vi blir nødt til å gjøre noe annerledes. Mange av våre medlemmer som er i LAR, de sliter med sosial ekskludering, ekskludering fra viktige helsetilbud, lite medbestemmelse, blant annet i medikamentvalg. Vi er kjempeglade for rusreformen og at den skal gjennomføres, men vi blir nødt til å fortsette presset og holde ting oppe for å bedre forholdene. Det er mange av oss som bruker medisiner vi er avhengige av på grunn av skader, traumer, på lik linje som du går til legen din og får resept. Brakte midler for skadene og traumene dine, så er det mange av oss som ruser oss illegalt. Det betyr ikke at vi er kriminelle av den grunn. Vi trenger hjelp hvis vi begynner å slite med rusmidler, på lik linje som folk trenger hjelp hvis de begynner å slite med alkohol, som per dags dato er lovlig. På tide vi avkriminaliserer alle stoffer, og gir hjelp til de som trenger det, og slutter å straffe de som bruker. De hadde i årvis lov til oss flere medikamenter i LAR. Det som har skjedd er at vi har fått flere varianter av samme medisin som er buprenorfin og metadon. Det holder ikke, altså. Vi må få langtidsvirkende morfin også. Det blir lov, men det har ikke kommet. Altså, det synes at mange synes at jo flere ungdommer som er på ruskontrakt, jo bedre er det, for da ruser de seg ikke. Men sånn er det ikke. Altså, jo flere ungdommer som er på ruskontrakt, jo farligere er det. Og jo, altså, de som ruser seg, de kommer til å utvikle et rusproblem uavhengig om de står på ruskontrakt eller ikke, og samtalen må basere seg på, altså, på tillit, da. Altså, det er jo meg, de som jeg har kontakt med meg som menneske, det er jo den kontakt som er viktig å ha, en tillit til meg, og ikke til et papir og en kopp med urin. Jeg synes alle burde få bruke apotek hvis de har mulighet til det, eller få medisinene sine via hjemmesykepleie. Så
sånne utleveringssteder. Det blir jo bare samlingssteder for bytting, selging kanskje. Og folk må møte på mennesker de kanskje helst vil unngå i sånne perioder. Så det vil jeg gjerne ha vekk. Nå har vi fått mange tilbakemeldinger fra de som har skoen på, og så håper vi at dette blir fulgt opp av Stortinget. Det skjer veldig mye i år. Vi får heroinklinikker, det skal vedtas en rusreform, men som dere har forstått så er det veldig mye mer å ta tak i, og vi håper dere involverer oss i dette arbeidet, at vi får en god og human narkotikapolitikk. Og kort til slutt, vil det få flertall? Jeg tror det. FRP har jo nå hoppet ut av regjeringen og var jo opprinnelig med på å foreslå dette. Det står i Granavolden-plattformen. Senterpartiet er også mot. Arbeiderpartiet er på en måte på vippen, men jeg tror regjeringen vil pakke det inn på en måte som gjør at også Arbeiderpartiet vil akseptere det. Så får vi se. Tusen takk, Magnus Takvam. Hei, jeg Kieran Kalle, jeg regissør for Veien Snur. Jeg Lisbeth Kleppe, og jeg produsent for filmen. Og jeg håper at alle stortingspolitikere tar sin tid til å se filmen Veien Snur, for den gir et nytt og unikt innblikk i mennesket bak rusproblemet. Og den viser også hvorfor rusreformen er tvingende nødvendig. God film! Alltså vi har den här pyramiden eller hur där du har maffian högst upp och så har du liksom de som har hackat under är de som driver och säljer ton och så har du de under som säljer kilo och så har du de under som säljer gram. De under så har du då såna som mig, de som brukar eller hur? Är vi klara för att fortsätta som vi håller på och har gjort i så många år? Hur många människor räddar vi egentligen? Alla det vill säga hur många klarar att komma sig ut av mönstren sin. Kriminalisering er nettopp det virkemidlet som brukt for undertrykking av homofile, av kvinner, av mennesker med annet livssyn, av jøder og av romfolk. Hvis man bruker kriminalisering, så det for å skyve folk utenfor, og da lærer alle at de også må støte de ut av det gode selskapet. Nå ser vi på rusavhengighet med helt nye briller. Det derfor vi får en rusreform etter kopi av Portugal-modell fra 2001, som vi må tilpasse norske forhold. Engasjer dere, for det handler om mennesker. Det handler om at alle mennesker er like mye verdt. This is a great time for drug policy reform. Look to Norway!